Ja, den melodien kjenner vi igjen. Dette NRK Nordlands program Ønskepraten med Andreas Færvåg heter her. Og Stian Fjellvik, det heter jeg. Du kan si litt om hva Ønskepraten er for noe rart. Ønskepraten er en ny spalte levert av NRK Nord, hvor konseptet er at dere lyttere kan ønske dere en prat om hvordan du skulle ønske deg det hadde vært der du bor, i den vakre landsdelen med en akse og karrige og nordlige landsdelen. Ja, du får lese opp det første ønskepratbrevet, du. Ja. Kjære Ønskepraten, mitt navn er Yngve Skomsnes, jeg bor i Bøvåg, nord i Troms. Fra nå så leser jeg da på Bøvågsdialekten, hvis det er greit. Det er greit. Jeg har ingen jobb. Det er vår veldig lik. Min egen. Ja, jeg er Bøvågsgutt, faktisk. Så, det er du det? Ja da. Så det er ikke noe forskjell. Nei, men jeg snakker Bøvåg. Da fortsetter du. Ja. Yngve Skomnes i Bøvåg skriver, jeg har ingen jobb, og det er ingen bedrift jeg har, ingen sysselsetting. Kan dere være sånn snill og prate om at det er et yrende liv her? Kan jeg få en sånn ønskeprat? Vær så snill, skriver han. Ja. Ja. Det, Yngve Skomnes, det kan du godt få. Her kommer ønskepraten, ja, for Andreas. Du har vært en tur i Bøvåg, du. Ja, det stemmer. Der er det et yrende liv. Ja. Det er som New York på 1800-tallet. Det er tuting og bråking og handelsboder som faller sine varer. Oi, kom her! Det er et kaos! Det er kryr av muligheter. Ledig arbeid her! Ledig arbeid! Og sosialsjefen rave full rundt. Jeg har penger til trygd. Ingen på trygd, jo! Ingen vil ha trygd. Og hva med Yngve Skomnes selv oppi det hele? Hvordan står det til med han? Ja, han sitter på sin høye hest som en Tobias i tårnet han. Skal du lykkes i Bøvåg, da må du kjenne Hans Skomnes. Ja, okay, skal du olje tønna di, eller krympe tønna, da er Skomnes mann å snakke med. Så Hans Skomnes jobber med tønner, er det det du sier? Nei, det er bare bikerkjeft. Ja, vi rekker litt mer ønskeprat om Bøvåg vi, for vi har mer tid i overs. Litt mer ønskeprat? Ja vel, det er greit, Skomnes. Ja vel, all fisk i verden svømmer til Bøvåg, og her snakkes det mange tunge mål og hudfarger. Nei, ikke det. Det sier han det til ønske. Så han vil ikke ha noe med fremmede språk i Bøvåg, ingen andre folkeslag der. Så det, trekk bort det. Da var det det, ja. Vel, trenger du å drømme deg litt bort, send en e-post til dasdepriv@nrk.no, merk konvolutten, ønske pørraten. Ja, det er sikkert mange som lurer på hvordan man merker konvolutten når man sender en e-post. Ja, det får bli et tema for neste ønskeprat. Da setter vi i gang ønskeprat, avslutningsmelodien. Skal vi ta en ønskeprat om vårt eget program, kanskje? Ja, det hadde vært hyggelig det. Hele Norge står stille når ønskepraten er på lufta. Har ønskepraten blitt for populært, det lurer jeg på? Norge går ikke rundt lenger, til og med ønskepraten lages ikke når ønskepraten går på lufta. Enig, når ønskepraten går, da gidder ikke prate om ønskepraten. Det var siste ønskepraten noen gang, dette. Hvem husker ikke den svenske trubaduren Cornelius Vreeswijk og hans sorgmuntre folkekjære viser? Cornelius Vreeswijk døde i 1987, bare 50 år gammel, og levde sterkt og hardt, men lever evig gjennom sine vakre sanger. Og nå har vi gleden av å ha fått besøk av Cornelius Vreeswijks sønn, Hasse Vreeswijk. Du er sønn til Vreeswijk, og da reiser rundt, og ja. Du synger din fars sanger. Jeg har ikke rundt å spille mine farsas soper og snyper og sanger. Ja, det, og det er fulle hus overalt hvor du kommer. Dette er populært, åpenbart. Her kommer Vreeswijk, sier han. Vi ønsker høre Vreeswijk. Låt Hasse Vreeswijk spille på sin strumpe. Så Vreeswijk nu lever Vreeswijk. Streng 1, streng 2, 3, 4, 5, 6 på min gitar. Dette sier folk, men jeg må først ta opp en alvorlig ting med deg, for det er noen kritikere som mener at du ikke kan dine fars sanger ordentlig. Hva har du å si til det? Låt dem pesa sina pregesar och skribbla sina skribblerier. Låt dem svinga sig bläcksvärd. Det fattas om inget. Du har noe av det samme fargerike språket som din far. Men kan vi ikke da høre en kjær Vreeswijk-sang? Du har lovet meg at du skal spille av de mest kjente sangene til faren din. Ja, kan dra den her. Et, to. Emilia försvann. Jag kan inte säga hur. Emilia? På frågorna om min hugness. Men jag kan inte säga tur. Emilia försvann. Ja. Här är väl inne på noe kjernen i kritikken, Hasse Vreeswijk. Emilia försvann, ska det inte vara Felicia? Kommer du ihåg den här? Ja. Kära farsan. Kära morsan. Kära morsan. Jag kan inte säga hur familien försvann.
ikke noe å se hur. Det er familien som forsvant. Ja! Gitarspillingen din. Det har jo nå også vært noen kritiker som gjør at du ikke kan spille gitar. Jeg spiller som fatten! Jeg spiller som motan! Du drar hånden litt sånn slurvet over. Jeg slenger deg med min gitar! Du spiller med knokene? Ja! Min farsa lærer meg å spille! Du bare slurver? Ja! Du lener deg. Du burde ikke ha strengene inn mot genseren. Det lurer han andre veien. Men hva slags respons får du når du reiser rundt på disse sangene, når de er såpass ulike enn de originale? I Norge så gillar de om denne sangen med barnen på kolde. Ja, den er populær, den spilles mye her. Den er trivelig, få høre på den. Dansa på kolde med meg. Åh, det er bra. Har jeg mine penger så kjøper du min gamle stan. Har du mine penger så kjøper du min gamle barn. Gamle barn? Gamle barn. Ok, hva vil du si til kritikerne som mener at dette er jo ikke sånn som din far sang disse sangene? Hva har du å si til det? Sångene vekster, de lever og utvekles. De er ikke statiske. Nei, de kan ikke så stille. Nei. De må leve. Ja. Du har skrevet noen sanger selv også, som er signert Hasse Vresvik. Ja, jeg selv komponerer, ikke ta den her. Jeg kommer tuff. Jeg tar på meg pyjamas, så er jeg så tøff. Kan man ikke se? Ja, så kommer den inn her. Lilla Stockholm er en egen planet. Aha. Jeg kan ikke se. Familien forsvann. Får jeg av den der da. Flott. Hasse Vresvik. Du har jo en ganske sånn ru, grov stemme. Du snakker ikke sånn til vanlig, gjør du det? Nei, det stemmer i virkeligheten. Nå prater jeg så her. Ok, hva jobber du som med ellers? Jeg bestyrer Per Astrid Lindgren-museet, ja, og Gud signe Astrid Lindgren. Måtte hun leve 100 år. Ja, men måtte ikke den er død, vet du hva? Nei, jeg snakket med den i morse. Takk skal du ha, Hasse Vress. Jeg vet ikke Hasse Vress, jeg. Jeg kan ikke si hun!